rusavhengig, føler jeg at veldig mange av mine kampsaker blir helt uviktige. Kampen for å leve rusfritt, kampen for å være sammen med sin egen familie, kampen for et liv I trygghet. Det så viktig, men også så fjernt. Like fjernt står alle forslag om legalisering av narkotika, utdeling av heroin, om sprøyterom. Når jeg snakker med de rusavhengige, så beskjeden veldig tydelig. Vi ønsker et rusfritt liv. Derfor har KrF sagt at alle skal få behandling. Derfor sier vi nei til regjeringens forslag om å nedlegge private rusinstitusjoner. Derfor sier vi at ettervern en selvfølge. Derfor vil vi ha vekk ventetiden på avrusning. Dette handler om menneskeverd. Det handler om å ta et verdivalg. Det valget har KrF tatt. Jeg håper du vil ta det samme med oss.